Hei og velkommen alle sammen til dag tre under Bellonas taksonomiuke. Dagens tema havbruk og taksonomiens mulige betydning for norsk havbruk. Mitt navn Stefan Erps, rådgiver i Bellonas havbruksteam, og jeg skal lede oss gjennom sesjonen i dag. I dag vi så heldige å ha innlegg fra tre, vil si, fremragende fagpersoner. Fra henholdsvis banksektoren, det Dag Sletmo som med oss fra DNB, fra industrien selv, Ola Helge Jetland fra Movi, og fra miljøbevegelsen har vi med vår egen Lina Strandvåg Nagel fra Bellona Europa. I etterkant av innleggene så vil vi også legge opp til en liten spørsmålsrunde, så dere i publikum må så gjerne legge inn deres spørsmål til Q&A. Så får vi se hvor mye vi rekker i dag. Vi har en relativt kort sesjon. Så sett fra Bellona Havbruk er taksonomien et svært interessant prosjekt som vil kunne skape mer klarhet rundt bærekraftsperformance i næringen. Som matproduserende sektor, som har verdikjeder som til og med krysser land og hav, og ganske utstrakte forsyningskjeder, så har havbruk helt egne utfordringer med å sette gode tall på bærekraft, blant annet. Og ikke minst er det en utfordring å tenke hvordan man på sikt vil kunne gjøre ulike matvare, verdikjeder og produksjonssystemer mer transparent sammenlignbart. Så husdyrhold, som laks jo er en form av, har i tillegg helt egne behov, som tilgang til bærekraftig fôr fremover, der man også blant annet vil måtte navigere konkurranse om biomasse med mat og bioenergi, blant annet, eller vurderinger om hvordan man mest effektivt implementerer sirkulær økonomi for biologiske ressurser og næringsstoffer. Så for Bellona Havbruk sin del så er vi veldig glad for å kunne tilrettelegge for disse samtalene, og vi ser også frem til mer dialog og samarbeid om dette fremover. Litt housekeeping. Jeg vil gjerne gjøre dere oppmerksom på at sesjonen vil bli tatt opp og publisert i etterkant, da på Bellonas YouTube-kanal, som man lett finner når man søker etter Bellona Foundation på YouTube. Jeg vil også gjerne gjøre oppmerksom på at vi har noen interessante arrangementer igjen denne uken, i dag og i morgen. Senere i dag klokka ett skal vi diskutere taksonomiens påvirkning på maritim sektor. Og i morgen klokka 11 så skal vi altså diskutere taksonomiens betydning for bygg- og anleggssektoren. Påmelding til disse eventene ligger på bellona.no. Så går vi over til vår første innleggsholder. Det er Lina Nagel fra Bellona Europa, som vil snakke om EUs klassifiseringsverktøy for bærekraftige investeringer og havbruk. Lina har to bachelorgrader fra Universitetet i Bergen, i Comparative Politics og Economics. Hun har en MA i energipolitikk fra European University i St. Petersburg, og en Master of Laws i internasjonal rett fra Brussels School of International Studies. I Europa så er Lina vår ekspert på spørsmål relatert til bærekraftig økonomi. Vær så god, Lina. Hei alle sammen, da skal jeg prøve å dele min skjerm her, så håper jeg at det går greit. Skal vi se. Kan du bekrefte at dere ser den ordentlig, Stefan? Ser bra ut. Ok, så bra. Ja, takk for introduksjonen. Som nevnt så jobber jeg på Bellona Europa. Så jeg sitter på Bellonas Brussel-kontor og jobber opp mot institusjonene her, med da blant annet taksonomien. Og jeg tror den jevnlige oppfatningen om taksonomien er at dette er et veldig komplisert rammeverk. Og det skal jeg ikke sette meg imot.
Det er klart at å definere bærekraftskriterier for hele økonomien en prosess som vil ta mye tid og ressurser. Og vi kommer ikke utenom et komplisert sett av kriterier over hundrevis av sider. Og dette er komplisert å sette seg inn i, og spesielt når dette skal forsøkes å harmoniseres på tvers av objektiver og sektorer. Men hva taksonomien er, det trenger egentlig ikke å bli forklart på en komplisert måte. For taksonomien er et klassifiseringsverktøy som vil gjøre det mulig å identifisere når en økonomisk aktivitet bidrar til bærekraft. Og jeg tror det er en del av misforståelsen som kommer inn når det snakkes om taksonomien, det er hva som egentlig ligger i begrepet bærekraft. Og i taksonomiens definisjon av bærekraft, så ligger det at man bidrar positivt på veien til å nå de satte klimamål og målene i Parisavtalen. Og hvis vi ser på denne sliden, her, som kommer fra kommisjonen, så kan vi se at taksonomien definerer grønn økonomisk aktivitet. Men det er i dag ingen brun taksonomi. En brun taksonomi vil jo da definere hva for noen økonomiske aktiviteter som bidrar negativt, altså som vil skade eller forsinke planer mot å nå klimamålene. Men den eksisterer ikke i dag. Ideen om en brun taksonomi ble også tatt opp i forrige uke i Europaparlamentet, hvor det ble fremhevet at det ikke er enighet om hvorvidt dette skal eller bør utvikles på dette stadiet. Men det er en pågående prosess. EU-kommissær McGuinness tok også dette retning og nevnte spesielt tidsbegrensninger for i hvert fall å få denne i gang på et kortsiktig tidsperspektiv. Taksonomien sånn som den er i dag, og det vi snakker om i dag, det har hverken gulrot eller pisk. Den sørger kun for at informasjon om hva som er bærekraftig blir tilgjengelig. Men da basert på et harmonisert vitenskapelig basert rammeverk, som ikke er tilfelle med dagens bærekraftsmarkeringer, for eksempel på investeringer. Det er i dag også flere økonomiske aktiviteter som ikke er inkludert i taksonomien. Dette betyr ikke at disse vil bli sett på som skadelige eller brune. Det betyr at de ikke har blitt evaluert enda. Og i økonomisk aktivitet som i dag ikke er inkludert i taksonomien, så vil det være både grønne, som jeg kan se fra denne sliden, det er jo de som potensielt i fremtiden vil bli inkludert i taksonomien. Der vil også være gule, som vil bli sett på som mer nøytrale. Og så vil det også være røde, som er skadelige. Men akkurat nå så er det ingen binær deling som sier at ting utenfor taksonomien som ikke er inkludert enda er skadelige. Det er klart at kommisjonen har uttalt at i en ideell situasjon så ville man jo ha publisert kriterier for all økonomisk aktivitet på en gang. Men reelt sett så er ikke dette mulig, rett og slett på grunn av arbeidskapasitet. Vi har også sett at taksonomien i økende grad blir politisert, og det er stor uenighet rundt noen av kriteriene som også gjør dette arbeidet vanskeligere. Og det kommer vi sikkert tilbake til også i diskusjonen, for vi har jo for eksempel en bit på agrikultur, som vil være relevant for havbruk som har blitt utsatt. Og dette bringer oss jo til situasjonen for havbruk, som er det vi skal diskutere i dag. Og havbruk er jo da ikke inkludert under det som kalles klimataksonomien. Og da kan vi se som en liten oppfrisker her, at klimataksonomien, det er jo disse to første objektivene som går på begrensning av klimaendringer og klimatilpassning. For å forstå hvorfor havbruk ikke har blitt inkludert nå i første omgang i denne klimataksonomien, så må vi se nærmere på hva for noen prioriteringer kommisjonen hadde med utformingen nå i første omgang. Og i arbeidet her så har kommisjonen vært klar på at de vil identifisere de sektorene eller økonomiske aktivitetene hvor det er mest rom for forbedring. Altså i denne konteksten mest potensiale for utslippskutt. Og det at havbruk ikke er inkludert reflekterer at kommisjonen ikke ser på havbruksnæringen som et av de områdene hvor vi møter de største utfordringene når det kommer til utslippskutt. Men dette betyr likevel ikke at havbruk ikke vil bli inkludert. I frykt for å gjenta meg selv, så er jo taksonomien et dynamisk verktøy, og flere økonomiske sektorer vil jo bli inkludert også under klimataksonomien i tiden som kommer. Men først så må vi jo få til enighet om det som faktisk er foreslått i dag, og det har vist seg å være en ganske utfordrende prosess. Som nevnt av Mari, som jobber hos Bellona i en kronikk i ILACS i forrige uke, så kan det at havbruk ikke har blitt inkludert i klimataksonomien være en gyllen mulighet til å allerede nå begynne å selv definere forslagskriterier
for under hvilke omstendigheter havbruksnæringen bærekraftig. Og dette kan du da brukes til å informere kommisjonen sitt pågående arbeid. Så det en liten oppfordring til alle tilhørere som arbeider med havbruk om å sette seg inn i hvilket format disse kriteriene utviklet i, og hvordan de kan se ut for havbruk. Og dette jo egentlig en fordel for de sektorene som i dag ikke inkludert enda i taksonomien. En fordel som de sektorene som nå inkludert ikke hadde i de første fasene av arbeidet, fordi da var det ikke klart hvilket format disse kriteriene skulle ta, og heller ikke egentlig hva bruksområdet av taksonomien skal være. Men når havbruk skal defineres, så kommer dette til å være litt klarere, og da har man også en bedre forutsetning for å gi input. Så hva er det egentlig kommisjonen og ekspertgruppene skal definere i henhold til disse fire resterende objektivene? Og her kan vi se en liten oversikt fra igjen kommisjonen om sektorer som skal dekkes, og hvordan disse skal knyttes og relatere seg til hverandre. Og det er jo det å overføre dette sammensurium av interlinkages mellom ulike sektorer, og nå oversette det til kriterier som påbegynnes eller forhåpentligvis skal ferdigstilles i løpet av året. Og det vil bety, og det som regel her flest faller av når vi kommer til detaljene, så jeg skal forsøke å holde tunga rett i munnen, at, og da tror jeg, skal vi se, jeg har en til slide om det, at for hver økonomiske aktivitet man da analyserer, så må man definere kriterier for når man bidrar til bærekraft under disse ulike objektivene. Dette har allerede blitt gjort på klimataksonomien, og det vi venter på nå, det er jo forslag for hvordan dette kan bli gjort på de resterende fire objektivene, som er de som er listet opp her, og det er jo som man kan se, sustainable use and protection of water and marine resources, det er sirkulær økonomi, det er kontroll og forebygging av forurensning, og det er også et eget objektiv på biodiversitet og økosystemer. Da er det tre ting man må definere for å kunne være i tråd med taksonomien. Og det første man må definere, det er denne blå sirkelen man ser. Og det er jo det som vi omtaler som bærekraftskriteriet. Og her må man vise at man bidrar positivt til bærekraft under for eksempel objektiv nummer 4, som omhandler økosystemer og biodiversitet. Men om man klarer å vise det i tråd med kriteriene, så er man fortsatt ikke ferdig. For man er ikke i tråd med taksonomien før man kan også vise at man ikke gjør signifikant skade til de resterende, da totalt 5 andre objektivene. Og dette er den andre sirkelen, den grå, som man kaller do no significant harm. Og jeg tror at det som kommer til å bli veldig interessant i den diskusjonen vi kommer til å se når det kommer til taksonomien og havbruk, det er jo hvor ambisjonsnivået her setter seg. Generelt så har vi jo sett at do no significant harm-kriteriene er lavere, ikke så ambisiøse, fordi de bygger på at man allerede har bidratt positivt til bærekraft under et objektiv. Og da må vi jo prøve å sørge for at den endelige taksonomien som kommer skal klare å balansere det å være en ambisiøs gullstandard for å flytte investeringer til klimaneutralitet innen 2050, men man skal også passe på at det er en oppnåelig standard som ikke er en utopi. For hvis målet er å faktisk skifte kapital, så må det jo være noe. Da må man jo også ha en litt mer steg-til-steg approach. Og dette er jo også hvorfor taksonomien har lagt inn veldig klart at den skal oppdateres kriteriene hvert 5. år. Og da kan man jo se nye kategorier også legges til. Så med det så tror jeg har brukt opp min tid. Og så gleder jeg meg veldig til å høre fra de andre panelistene og diskutere videre med de. Og tror jeg skal slutte min skjermdeling nå, sånn at neste person kan få starte. Takk for det, Line. Veldig informativt, og jeg tror det er et bra grunnlag for oss for å diskutere etterpå. Så har jeg nå gleden av å introdusere Dag. Dag Fletmo, som senior vice president / client advisor i DNB Seafood. Og Dag har jobbet i
sjømatavdelingen DNB i 7 år. Før det har han også vært innom Cermaq, og han sier selv at det var der han ble interessert i bærekraft, fordi det ble så tydelig at bærekraft har ganske direkte påvirkning på det økonomiske. Dag har en MBA fra Columbia University i New York. Han er også siviløkonom fra NHH, og har mellomfag i filosofi fra UiB. Dag skal i dag snakke om taksonomien og havbruk, sett fra et bank- og investorperspektiv. Vær så god, Dag. Jeg kommer på mye. Du er fortsatt. Ja. Sånn. Da sånn. Hører dere meg. Skal jeg se om jeg klarer å dele skjermen min også. Ser dere slidene mine greit nå? Det ser fint ut. Ja, jeg skal snakke om dette fra bank- og finansperspektiv. Synge inn om hvordan ser man på taksonomien for forbruksnæringen, hvilke endringer kan det føre til, og hvordan spekulere litt i kriteriene. Jeg tror jeg kan begynne med å si at kanskje dette her gikk litt under radaren for mange i finansbransjen når det gjelder havbruk, akkurat sånn som gikk under radaren egentlig for jeg tror veldig mange av oppdretterne. Så plutselig så skjønte man at det skjedde noe og fikk litt sånn panikkangst. Oppdretterne var allerede for at ikke de skulle få finansiering i det hele tatt. Sånn som i DNB så registrerte vi at det var folk som sa at såkalte grønne obligasjoner innenfor sjømat ikke lenger vi kunne regnes med grønne dersom havbruk ikke blir på en måte grønt i taksonomien, og at man egentlig burde slutte å utstede sånne obligasjoner i det hele tatt frem til ting var mer klart. Det mener vi er helt feil, og vi tror for eksempel når det gjelder disse grønne obligasjoner at de vil leve side om side med obligasjoner innenfor det grønne obligasjonsrammeverket som EU vil komme med, og faktisk at det eksisterende vil være det dominerende i mange år. Så nå er man litt mindre bekymret, men samtidig så sant, det er veldig mye vi ikke vet, men det vi kan se er at dette her kommer til å lede til veldig store endringer over tid. Som Lina sa innledningsvis, så er dette bare en klassifisering. Så liksom, hvor dramatisk kan det egentlig være? Men det jeg tror det er verdt å tenke over, det er at øvelsens hensikt her er jo å redde planeten og bidra til å nå Paris-målene. Og gjennom å allokere kapital vekk fra brune ting over mot grønne ting. Så hvis vi ser på den elven her og tenker liksom litt den på som en sånn kapitalstrøm, så vet det går en bitteliten sånn der sideelv ned der midt på. Det som ambisjonen er at man skal snu vesentlige deler av kapitalstrømmen tilsvarende et kvart oljefond hvert eneste år. Ikke sant? Og da er en klassifisering en start, men det vil jo selvfølgelig ikke være det som er slutten, det er bare en begynnelse. Når det gjelder det grønne skiftet og finansiering, så er det mange bedrifter som ser på det som en fin mulighet, og det er det. Det er en mulighet til å på en måte kommunisere eksternt at man tar det alvorlig, kommunisere det internt til egen organisasjon. Man kan også ofte få bedre betingelser, rett og slett. Lavere lånekostnad, høyere verdivurdering av aksjer, og så videre. Jeg tror det er verdt å tenke over at finansiering blir ikke billigere som sådan fordi vi holder på å koke planeten. Så når noe blir billigere, altså det som regnes som grønn finansiering i dag, så vil andre ting bli dyrere. Sånn at over tid så vil man nok her se en blanding av både en gulrot og en pisk. Og en måte en sånn pisk kan virke på, igjen, som Lina sa, vi har ikke noen brun taksonomi enda, men det kan komme. Det kan for eksempel være at myndighetene sier til banker at nå må dere ha mye mer kapital bak hvert lån som går til brune næringer. Det betyr i praksis at da må bankene ha høyere marginer for å klare å regne de tingene hjem. Det kan typisk være en pisk som man kan se for seg kan komme etter hvert. Men litt tilbake til taksonomien, som nevnt, så er det da en klassifisering, hva er grønt og hva er ikke grønt, og så kan man spørre seg hvor vanskelig er noe egentlig det, ikke sant? Olje er ikke grønt, og solkraft er det. Men i praksis så er det mye vanskeligere enn det man skulle tro. Det chartet er litt busy, det viser på begge skalaene egentlig
to ska si, uavhengige byråer som rangerer bedrifter på hvor grønne de så det en score fra 0 som dårlig til 100 som bra. Og hvis vi ser på dette her, så hvis de to byråene var noenlunde enige, så skulle de grønne prikkene lagt seg langs den linjen. Det gjør det ikke. Det liksom sånn helt hagleskudd. Noe lett å være enige om, olje. Det begge enige om at det ikke noe tess. Og sol og vindkraft bra. Men for alt det som imellom, så dette en ganske vanskelig øvelse. Det vi ser her et veldig typisk et selskap som regner som bra det ene byrået, regner som dårlig det andre, og vice versa. For man er ikke enig om klassifiseringsprinsippene. Hvis du ser på andre områder av finans, så hvis du tar såkalt rene kreditratinger, som man også har byråer som driver med, der man mye mer enig. Der ville disse grønne prikkene lagt seg veldig tett på den sorte linjen. Så dette viser at det et veldig behov for det EU gjør med taksonomien. Og det er kanskje ekstra interessant innenfor havbruk, for det er kanskje en bransje hvor det ekstra stor strekk i persepsjonen på om de bra eller dårlig. Det bildet her tror jeg illustrerer ganske greit hvordan dessverre veldig mange ser på oppdrettsbransjen. De ser på det som litt sånn feite kapitalister som forurenser fjorden ellers ikke bidrar med så veldig mye. Men det finnes også ikke sant, helt andre perspektiver. Her har jeg et bilde som jeg tok av Bård Vegard Solhjell, da han var leder i WWF for et seminar for et par år siden. Han sier at lakseoppdrett kan være og potensial til å være en av løsningene på de store problemene planeten har. Ikke sant, som er hvordan brødfuen voksende befolkning på en planet som allerede har problemer med klima og artsmangfold. Jeg tror når vi ser på disse ulike persepsjoner av lakseoppdrett, så veldig mye det kan forklare seg hvilket perspektiv man tar. Tar man et lokalt perspektiv, eller tar man et globalt perspektiv? Tradisjonelt så har bærekraftsfokus innenfor oppdrett vært veldig lokalt. Det er det oppdrettene selv har vært opptatt av, fordi det handler om biosikkerhet som ikke stor grad handler om de økonomiske resultatene man oppnår, og det handler om relasjoner til lokal samfunn. Ikke sant? Dette handler om lusrømming, påvirkning på havbunnen og så videre. Så har vi sett de senere årene at fokus har dreid seg mye mer mot det globale, som da handler veldig mye om ikke sant, klimagassutslipp, og hvor lakseoppdrett skårer bra i forhold til annen animalsk proteinproduksjon. Vi ser også at tradisjonelt landbruk på land er en veldig trussel mot artsmangfold, at det sånn sett kan være en fordel å flytte mer over mot havet. Så liksom avveiningen av disse to tingene her er veldig viktig for hvordan man egentlig ser på havbruk, tror jeg, for et bærekraftsperspektiv. Så vi prøver å spekulere litt i kriteriene som EU kommer til å sette i taksonomien, og dette er en vakker dag blir inkludert, så det er naturlig å tenke seg at de vil se, bruke dette perspektivet, og kanskje lene seg på arbeid som er gjort allerede. Og der er det to ledende aktører. Innenfor det lokale perspektivet så har vi ASC, som er den ledende sertifiseringsordningen, og vel også ofte regnes som den strengeste innenfor havbruk. Og så har vi på det litt mer globale perspektivet, der er Cicero, har en veldig sterk posisjon. Jeg nevnte i sted at det finnes en del grønne obligasjoner innenfor lakseproduksjon. Det gjelder helt spesifikt Mowi, Grieg, SalMar, og så har Atlantic Sapphire et grønt lån, og som også er alle disse sertifisert av Cicero. Og det som poenget med det er at ikke et selskap og en bank skal bare si at dette her er grønt. Man må liksom ha en uavhengig tredjepart som går god for det. Og der har Cicero en veldig dominerende posisjon, og de legger veldig vekt på klimaaspekter. Så hvis vi da skal spekulere litt videre på hva er det EU kommer til å se etter, så går det an å ta en titt på hva er det ASC og Cicero ser etter. Det er ikke meningen å lese opp alt dette. ASC har et veldig kallet lokalt fokus. Vi ser at de har nevnt pollution som et av kriteriene, men det gjelder skal si, lokal forurensning, det gjelder ikke klimagasser. Ser vi på Cicero, så ser vi at de to første punktene der er klimagassutslipp, og så ser vi at de punktene som kommer under også er relatert til klimagass. Som vi tenker, så skårer havbruk veldig bra på veldig mange parametre, så vi tenker at kommer frem til at de har en significant contribution egentlig er ganske enkelt.
Men så blir spørsmålet, ikke sant, hva med do no significant harm, ikke sant? Og da det kanskje sånn særlig lus og lokalt fotavtrykk som det som eventuelt kan være en Achilles-hæl. Den grafen her fra et forslag som gjaldt kjøttproduksjon eller livestock, et av skal si flere forslag som har vært diskutert underveis. Sånn, det er kanskje ikke urimelig å tenke seg at havbruk vil få kriterier som kan ligne på det man vil ha innenfor kjøttproduksjon. Her ser vi at det en bane knyttet til reduksjon av klimagassutslipp. Så det kan være et sannsynlig kriterium. Så også på hvilken betydning vil dette ha? Det vil ha mange kriterier. Hvis du på en måte er en bransje som ikke folk regner som så veldig grønn, om du ikke definerer som grønn, så er det kanskje ikke så farlig for lakseoppdrett. Selvfølgelig at falløyden er litt større fordi den har mye sterke grønne credentials allerede, og at hvis man da ikke blir regnet som grønn når man en dag blir inkludert, så vil det være mer negativt enn det kanskje kan være for en del andre. Men det kan også ha en del å si for hvordan man driver oppdrett. Ikke sant? Det er mange måter å drive oppdrett på. De har alle sine fordeler og ulemper når det gjelder bærekraft. Blandbasert så har du bedre kontroll på å si utslippene, men du har et høyere energiforbruk. Men hvis du er i USA, så sparer du flyfrakt og CO2-utslipp knyttet til det. Hvis du har lukket i sjøen, så får du mye av de samme fordelene som du har på land, men du har fått lavere energiforbruk. Og det som er aller best i forhold til energiforbruk og dermed klimagassutslipp, er tradisjonelt åpent i sjø. Så hvis man kan få kontroll på de andre parametrene, så det er det beste. Sånn at her kan man tenke seg mange ulike scenarier. En ting som er viktig for lakseoppdretterne, det er å tenke litt på begrepet energy transition, og at man burde prøve å etablere food transition som et sterkere begrep. Og det jeg tenker på da er at sant, all virksomhet vi driver med som mennesker har alltid en eller annen negativ effekt. Ikke sant? I forhold til vindmølledebatten, alle er enige om at vindmøller er bra i den forstand at det erstatter fossilt drivstoff, men det er lokale utfordringer. Her har vi et bilde fra Frøya. Men innenfor energy transition, så er man villig til å se på skal si, de negative effektene av grønn energi innenfor et større bilde, nemlig at det erstatter fossil energi. Det kanskje lakseoppdretterne burde prøve å være litt flinkere til, det er å få frem at hvis folk går fra høykarbonfood mat til lavkarbonfood, så er det et positivt bidrag i en food transition. Og vi har også artsmangfoldet, ikke sant? Vi har luseproblematikken. På en annen side, hvis vi skal dyrke enda mer mat på land, så vil det være en superalvorlig trussel mot artsmangfoldet på planeten, ikke sant? For vi vet at det er landbruket som er den største negative faktoren. Så her til slutt, dette er en graf som sikkert mange av dere har sett før. Det er den beste rangeringen, eller ESG-vurderingen av animalsk proteinproduksjon. Den er gjort av en virksomhet som fokuserer kun på det og går veldig dybden på det. Og vi ser her at lakseoppdretterne skårer veldig bra. Det er ikke bare fordi de i stor grad er europeiske. Vi ser også at det dårligste lakseoppdrettsselskapet er bedre enn det eneste skandinaviske selskap utenom laksebransjen, som er Scandi Standard. Man har en god historie å fortelle her. Men samtidig så ser vi at hvis man har best practice, da skal man ha en grønn graf. Det er ingen som har en grønn graf her. Så det er rom for å forbedre ting. Og så helt til sist, det har vært så vidt inne på det allerede også, kanskje man burde tenke litt grunnere igjennom. Man burde bruke denne her artikkel 20 i taksonomien og ta grep på utviklingen. Og med det så sier jeg takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha, Dag. Veldig spennende gjennomgang. Så vil jeg egentlig bare rette deg på et punkt, fordi Goddess of Sustainability, det må jo være Bellona, som selvfølgelig er en gammel romersk krigsgudinne, lever i dag. Det kan jeg gjøre. Ellers ekstremt spennende og veldig mye bra som vi også kan gå videre på etterpå. Da har jeg gleden av å introdusere Ola Helge Jetland.
fra Movi. Han er Group Communications Director i Movi. Han har arbeidet som kommunikasjonsdirektør og kommunikasjonssjef i Movi de siste 7 årene. Og han har bred kommunikasjonsbakgrunn, blant annet som journalist i NRK Nyheter og fra PR-byrå. Vær så god, Ola Helge. Takk skal du ha, og takk for gode innlegg så langt. Så skal jeg dele skjermen min her. Skal vi se. Sånn. Som Dag sa, så kom taksonomien overraskende på mange, havbruksnæringer og Movi inkludert, men vi har jobbet med dette et års tid nå, og blir stadig klokere og finner stadig nye ting å bli klokere på, så vi har fremdeles mye å gå på. Men jeg vil jo med fare for å repetere det Dag har sagt allerede, så vil jo bare slå fast med en gang at laksen er bærekraftig uavhengig av hva EU-kommisjonen og taksonomien kommer frem til når de på et tidspunkt faktisk skal ta inn sektoren eller aktiviteten havbruk. Det er sånn at vi må produsere mer mat til hver av sin befolkning enn det vi gjør i dag, og mer av denne maten må komme fra havet. Og da er vi helt avhengig av havbruk, fordi det er en veldig effektiv og klimavennlig måte å produsere mat til hver av sin befolkning på. Og da er det jo slik at laksen er den leiende arten, den er langt ifra den største arten innenfor havbruk globalt, så er laksen en ganske liten art, men likevel så er det det mest profesjonaliserte og best drevne. Og derfor også er den mest bærekraftige slik vi ser det. Og slik Dag viste denne FAIRR-indeksen, så har jo Movi blitt kåret til den mest bærekraftige animalske proteinprodusenten 2 år på rad. Og i fjor så var det 4 havbruksselskap, 3 av de norske innenfor topp 10. Og denne ESG har og bærekraft har blitt svært viktig de siste årene. Det har skjedd en voldsom utvikling de siste cirka 10 år har jeg jobbet totalt med kommunikasjon sammen med eller i havbruksnæringen, og det har skjedd fryktelig mye på bærekraft, og ikke minst hvordan vi rapporterer på og kommuniserer bærekraft i havbruksnæringen over de årene. Og laksen svømmer godt medstrøms i denne ESG-bølgen, men det er viktig å ha øynene på ballen for å holde på den posisjonen en har i dag, og så er det viktig å erkjenne at det er fremdeles rom for forbedringer, særlig i måten en driver på, men også i måten en rapporterer på bærekraft på. Så havbruksnæringen og taksonomien, som Lina sa, så er det jo en erkjennelse fra kommisjonen at havbruk ikke har noe stor innvirkning på, eller negativ innvirkning på arbeidet med å nå klimamålene, og derfor ikke er inkludert sånn vi ser det i dag. Og så er det sånn at etter hvert så vil stadig flere sektorer og aktiviteter bli inkludert, og alle sektorer vil nok oppleve endringer og skjerpe krav. Men slik vi ser det, og slik vi er satt opp som næring, og
vi som selskap i Mowi, så mener vi at laksen er i en god posisjon til å håndtere nye krav. Og så er det en diskusjon om hva de kravene vil være, som Dag viser til ASC som en viktig standard for oss, CICERO, som vi har jobbet med gjennom det grønne bondet vårt. Det som er klart fra de rettsaktene som ble presentert endelig 21. april i år, det er jo at kommisjonen lener seg tungt på allerede implementert sektorregelverk i EU, i de rettsaktene. Og det er vel ingen grunn til å tro at de påfølgende rettsaktene ikke skal gjøre det samme. Men det er sentralt for oss i havbruksnæringen, også i Mowi, at vi kjenner oss igjen i de krav og kriterier som blir stilt for oss, og at de er basert på fakta, forskning og vitenskap, selvsagt. Og derfor er det viktig at vi følger med og gir de innspillene vi kan. Det er virker nå som kommisjonen på oss i hvert fall er opptatt med arbeidet med en artikkel 8-forskrift om hva og hvordan selskap skal rapportere på bærekraft, samt de fire gjenstående miljømålene i taksonomien. Og så er det ventet at plattformen vil legge frem da et første utkast av de nye kriteriene i slutten av juni. Og da blir det særlig interessant for havbruksnæringen også å se kriterier, eller utkast til kriterier, for målet bærekraftig bruk av vann og havressurser. Så selv om dette målet nå blir arbeidet med og presentert sannsynligvis i sommer, det utkastet, så ser det altså ikke ut som kriterier for selve sektoren havbruk kommer nå, og det ser heller ikke ut som det kommer innenfor veldig kort tid. Så oppsummert, så vet ikke vi hva som kommer, eller når det kommer. Så er det mange som spekulerer i dette, det ønsker ikke vi å gjøre i veldig stor grad, men det er i hvert fall viktig for oss å benytte de kanalene vi kan for å påvirke arbeidet. Og så er det sånn at mat fra havet er viktig. Det er også for EU. De presenterte denne The EU Blue Ocean Economy Report forrige veke. Da er det jo i et norsk navleskuende perspektiv her på Bjerge lett å tenke seg at havbruk er norsk laks og aure. Havbruk i et europeisk perspektiv, det er langt mer enn norsk laks. Og EU og EU-London jobber mye med å øke havbruksaktiviteten sin nå, og anser havbruk som viktig for å nå klimamålet. Og da kan en jo spekulere i at det er lite trolig at kommisjonen setter kriterier som ikke bygger opp under de vekstplanene unionen har for havbruk i Europa. Og så må jo vi erkjenne at den europeiske laksen allikevel i stor grad er norsk og skotsk, og da holder til i to land som ikke er medlem av EU. Og derfor er det igjen viktig at vi både som næring og ikke minst norske myndigheter, regjeringer og Finansdepartementet følger opp prosessene i plattformen og i kommisjonen tett og verner om våre interesser og om norske interesser. Da tror jeg gir meg der. Takk for det, Ola Helge. Ja, selv om vi ikke skal spekulere, så kan vi jo spekulere litt. Det var godt spekulert. Jeg foreslår da at vi går over til spørsmålsrunde-delen av sesjonen. Da vil jeg gjerne be våre med panelister å skru på kamera og eventuelt mikrofon når jeg skal snakke. Jeg tenker jo, ja,
Jeg tenker i utgangspunktet er det kanskje interessant, dere som nå har på en måte fått fremført perspektiver fra tre ulike ståsted, om dere har noen kommentarer eller oppfølgingsspørsmål til hverandres presentasjoner. Vær så god. Ja, jeg kan kanskje hoppe inn. Jeg synes det var veldig interessante presentasjoner, og tusen takk for det. Og jeg synes også det er utrolig spennende å få lov å være med på samtaler om taksonomien som er veldig nyanserte, og som snakker om akkurat dette her som dere begge to har nevnt, dette med at vi skal jo oppnå en balansegang her om hva er det som er bærekraftig og basert på vitenskap. Og det er jo noe vi ser som blir veldig politisert i EU, fordi visse sektorer og visse aktører prøver å skifte fokuset mer til kanskje hva som øker deres økonomiske profitt i stedet for hva som er bærekraftig. Og så vil jeg bare nevne at jeg så at Ola Helge, du hadde på din ene slide at selvfølgelig at havbruk ikke virker negativt på å nå klimamålene. Og det er jo klart, jeg ville bare spesifisere at i hvert fall det som jeg mente å si var det, at det har i hvert fall ikke blitt definert som en av de største utfordringene. Men det er klart at jeg tror nok, sånn som du også sier, at dette kommer jo også til å komme på havbruksnæringen i fremtiden, der det er mest aktuelt. Yes, var det en reaksjon til det, Ola Helge? Neida, det er jo helt klart at du kan ikke drive noen aktivitet, heller ikke matproduksjon, uten å ha et fotavtrykk, heller ikke et klimatisk avtrykk. Og det er selvsagt at vi har det, og vi rapporterer på scope 3 i hele vår etter hvert svært komplekse verdikjede. Og vi har absolutt rom for forbedringer også på klimagassutslipp, særlig da innenfor fotproduksjon og transport av fôringredienser, men også da transport av sluttprodukt. Så det er litt å gå på, det er det. Ja, glad for at du nevner fôringredienser. Da har vi også en del pågående prosjekter for å løfte mer bærekraftige norske fôrråvarer med initiativ råvareløftet, som jeg bare skal nevne her veldig kort. Så hvis jeg kan stille deg et spørsmål til, Ola Helge. Dere har jo tidligere levert høringsinnspill, så hva har dere tenkt å gjøre videre nå for å påvirke prosessen? Jeg vil levere høringsinnspill på de rettsaktene som ble presentert nå 21. april i høringsrunden før jul. Da visste vi vel langt mindre enn det vi gjør i dag, selv om vi fremdeles vet ganske lite. men det handler rett og slett om at det lå en mulighet der for å bli hørt. Da ønsker vi å nyte høve. Så vi ga vel egentlig mest innspill på den videre prosessen. Det at vi er her hvis kommisjonen og plattformen trenger innspill og fakta om vår sektor og vår aktivitet. Og at det er viktig å ta inn havbruk på sikt. Og så tror jeg jo at vi erkjenner nå at vi er trivs godt med å ikke være inkludert så langt. Prosessen er svært kaotisk i EU. Det er mye krangling blant EU-landene. Det handler jo selvsagt om at enkelte sektorer og aktiviteter er langt mer intensive i EU enn det vi driver med. Kanskje ikke så mange som bryr seg i Europa om laks og aure, men vi ser på skogbruk for eksempel, der det har vært mye uenighet, og vi ser jo det at WWF og alle andre NGO-er har jo nå trukket seg fra plattformen sitt arbeid og videre arbeid på grunn av de uenighetene som ligger der, og vi lever godt med å ikke være en del av dette enn så lenge. Altså. Men igjen, det er viktig for oss når vi ser sammensetning av plattformen, der er det ingen kompetanse på havbruk eller sjømat. Utover det da WWF kunne ha bidratt med, og Business Europe som
är NHOs moderorganisation i Europa, så är det fryktligt lite kunskap och kompetens på havbruk, och då är det viktigt att göra sig till känna. Intressant. Och där, det leder mig kanske också över till ett poäng, för det som jag förstår det våra experter, så vi, är det ju också framöver möjligheter för att komma med inspel fortlöpande. Kan jag också signalisera att både Bellona Oslo och Bellona Bryssel vill vara tätt på den processen framöver. Så har det väl också en formell möjlighet via artikel 20 och översända kommissionen förslag på kriterier som man menar på något sätt är viktiga för de aktiviteterna som ändå inte är däcket. Så det är ju ett spörsmål, och kanske ett spörsmål som vi kan öppna för dag också. Ser dere att denne möjligheten för att komma med inspel utnyttjas bredare av norska aktörer idag? Eller är dere lite unika med att dere har levererat inspel? Jag vet väl Ola Helge bäst, men jag har inte uppfattat det som att någon har benyttet artikel 20-möjligheten, men det sker väl nu i regi av Sjømat Norge, og så er det vel noen av selskapene som vel har vært kanskje primært at de kontakter med inntrykk av via norske myndigheter. Men et sånt artikkel 20-initiativ er jo kanskje noe man burde tenke på. Vi fikk jo denne, eller jeg skal kalle det scaren, med ikke sant, vannkraft, hvor jo kanskje mange i Norge fikk kaffen litt i vrangstrupen, at ikke sant, det er jo vel, selv om underliggende logikken i taksonomien er veldig bra og analytisk, ikke sant, så er det jo veldig mange ulike måter ting kan vurderes på, vektlegges og ikke sant, tekniske kriterier settes de på 99 eller 100 eller 101, kan nok en del sammenhenger bety veldig mye, at det er nok sikkert lurt å være litt inne i de prosessene tidlig. Mm. Jeg er helt enig i det, og det er nok et arbeid som at Norge kommer til å lede, som du sier, Dag, og så er NHO her også sentralt på ballen, og så er etter hvert norske myndigheter og Finansdepartementet blitt flinke til å lytte til NHO og Finans Norge og andre organisasjoner her i Norge og få innspill på hvordan de best kan ivareta norske interesser i prosessen. Men så du sier, det er ikke dumt å komme inn før utkastet ligger der, da har en mulighet til å komme med høringsinnspill på utkastet til kriterier, men da er en allerede litt låst. Så det er nok ikke dumt å bruke den artikkel 20 når muligheten er der. Nettopp. Og der tenker jeg også det ligger på en måte en hel del anledning för att gå faglig i dybden då. Jag uppfattar ju att näringen på olika fält har egentligen väldigt god tall och dokumentationsgrundlag, men så är det ju ett spörsmål vad man utifrån ett guldstandardperspektiv vill önska på något sätt att sätta som faglig standard. Där tänker jag på något sätt det vill bli intressant att följa med på de fagliga debatterna som må foregå för att det ska kunna komma in förslag till kriterier som gjenspeiler näringens realiteter och behov. Yes. Var det där umiddelbart något mer om detta eller? Nei. Jeg tror kanskje siste ting, litt sånn liksom, som Ola Helge sier, ikke sant, som jeg er enig med han i, at bransjen vil jo være bærekraftig, uavhengig av egentlig hvordan EU konkluderer. Og foreløpig, ikke sant, så er det nok ikke noe problem å stå utenfor. Men ikke sant, over tid, gitt at EU mener alvor med disse tingene, så vil jo ikke sant, åpenbart kunne innebære en rekke problemer. Og så tror jeg også at ikke sant, gitt at debatten rundt lakseoppdrett i en del sammenhenger er mye mer polarisert enn i
andre bransjer. Du kan se det sånn, du kan se det slik, så vil jo EU få en veldig definisjonsmakt, ikke sant? Igjen, for eksempel, ikke sant, Cicero, for eksempel, gjør vel sine egne vurderinger, men igjen, ikke sant, hvis du får en veldig tung aktør som EU som sier at sånn er det over tid, så må vi på en måte anta at det også vil få en veldig definisjonsmakt i forhold til hvordan andre analytiske miljøer kommer til å tenke over tid. Ja, helt enig. Og så tror jeg det handler også litt om rapporteringssiden av dette. Ikke det at selve produksjonen må veltes helt om på grunn av selve taksonomien, men den bærekraftsrapporteringen som og plattformen og kommisjonen her kommer med vil stille enkelte krav til havbruksnæringen som det vil til alle andre næringsaktører og selskaper. Det kan bli krevende for enkelte. Yes. Nettopp. Så tenker jeg på en måte at en tilleggsutfordring med en næring som baserer seg på biologiske prosesser og systemer er jo at man kanskje får et ekstra lag med kompleksitet på dette da. Det blir interessant å se hvordan det også da til slutt blir behandlet i de andre fire objektivene som enda ikke har vært diskutert. Der kan man jo også se for seg at forventninger om sirkulær økonomi gjøres gjeldende, at man dermed ser på resirkulering av ressurser i verdikjeden, eller at biodiversitet tas hensyn til, for eksempel via lyse spørsmålet. Der tenker jeg i hvert fall det vil lønne seg å ligge langt i forkant. Og det er jo på en måte en prosess jeg tenker næringen selv må lede an nå. Prøve å ligge i forkant der man kan. Sørge for at den riktige kunnskapen blir gjort tilgjengelig. Så det leder meg også over til et fint spørsmål vi har fått inn. Da Erik Skontorp Hognes i Asplan Viak, som jeg vet er en av Norges eksperter på livssyklusanalyser for nettopp sjømatprodukter, og som har bidratt til den mye siterte SINTEF-studien om klimagassavtrykk til norske sjømatprodukter, publisert i fjor, som stiller et spørsmål som jeg også egentlig direkte vil gi videre til panelet, fordi jeg ikke vet teknisk hvordan dette vil foregå. Men han sier altså, hei, jeg har studert og dokumentert klimasporet til den norske oppdrettsnæringen. Er dette relevant når vi skal bidra til å utvikle taksonomi for havbruk? Her har jeg ikke umiddelbart et svar, fordi som sagt, ikke helt vet hvilken kanal eller hvilken prosedyre her nå er mest relevant for han. Så som et eksempel på et norsk fagmiljø da, som har potensielt et bidrag. Jeg kan gjerne starte på den. I hvert fall sånn som vi har vært involvert i prosessene så langt med å se hvordan kriteriene settes, så er det jo klart at disse baserer seg jo på hva for eksempel er markedsstandarder akkurat nå, for å prøve å identifisere hva som er potensielt best performance og kan inkluderes i en gullstandard nå, og da sette, nå har jeg glemt det norske ordet for det, men trajectory da, for utvikling på sånn som dette skal evalueres hver femte år. Så jeg tenker jo at å sende det, eller inkludere det i et svar, enten gjennom artikkel 20, som selvfølgelig vi kan gjøre offisielt, men også egentlig litt sånn, som vi gjør her nede i Brussel litt uoppfordret, tror jeg er en veldig god idé. Og hvis man går sammen med andre partnere fra havbruksnæringen, enten i Norge, men også i Europa, for å identifisere, sånn som de andre panelistene har sagt, de utfordringene man faktisk står overfor. Og det er også noe med dette med å være i forkant, og faktisk ha en aktiv rolle i stedet for en reaktiv rolle. Og det tror jeg er kanskje litt uvant for oss som sitter i Norge, i hvert fall i forhold til EU, for vi er jo ikke med. Men jeg tror at dette er noe sånn som Tore Mudske også sa på rapporteringsarrangementet på tirsdag. Det kommer, det er bare å hoppe på vogna, og da må vi prøve å sørge for at man kan bidra til å rettelegge det sånn at det passer vår næring best. Så
Mitt svar var et rungende ja, men det er sikkert flere kommentarer. Ja, jeg er helt, helt enig i det, og det tror jeg at den stadig flere selskap blir tvungen over på å rapportere og klimagassutslipp i et sånt scope 3-perspektiv etter hvert, og når vi snakker om det å dokumentere klimasporet til havbruksnæringen. Og så kommer det litt an på kompleksiteten i verdikjeden. Det er en sånn stor konsern som oss har fryktelig mye mer å inkludere i scope 3 enn det mange små oppdrettere kanskje har, men dette blir viktig i den bærekraftrapporteringen som kommer. Så jeg er jo glad for at vi har holdt på med dette noen år allerede, og så tror ikke jeg det er så komplisert etter hvert nå som det var kanskje i starten å rapportere detaljert på klimagassutslipp i hele verdikjeden din, men det blir nok nødvendig. Så der gir du meg en ledning til å stille et spørsmål som jeg hadde vurdert å ikke stille, men altså dette vil jo før eller senere slå inn i via rapporteringspraksis over tid, vil det også påvirke på en måte mindre produsenter. Og da er det jo et spørsmål, altså de som i dag har mulighet til å bidra til utformingen her, er jo helt klart de som dere antageligvis først påvirkes. Men bør man kanskje også se fra et helhetlig næringsperspektiv, bør man kanskje se litt bredere på det og på en måte gi hjelpestilling. Hvordan det skal se ut, det vet ikke jeg nå, men gi hjelpestilling til næringen til å allerede begynne å bygge kapasitet for å liksom kunne implementere mer stringente rapporteringsforventninger fremover. Ja, det kan du si. Jeg vet ikke om du, Dag, har lyst til å gå inn på den rapporteringen mer detaljer. Ja, jeg tror da, altså, det vil jo bli veldig økte rapporteringskrav, og sånn som jeg oppfatter det for liksom banker, for eksempel. Vi må rapportere klimaavtrykk i porteføljen vår, for eksempel, og hvor myndighetene er knaller og sier at det må man gjøre, selv om man vet at kvaliteten på tallene til dels er fullstendig under par i de veldig mange tilfeller, og andre tilfeller rett og slett ikke finnes, at man må bare komme i gang, og så får man sørge for at skal si, kvaliteten blir bedre. Og dette er jo i bransjens egen interesse også, ikke sant? For liksom et av de sterkeste argumentene for oppdrett er jo at det har, hvis du gjør det riktig, et lavt klimaavtrykk i forhold til annen animalsk proteinproduksjon, og da må man jo kunne dokumentere det, og da må man jo, ikke sant, som Ola Helge sier, gjøre det gjennom hele verdikjeden, gitt at det er liksom sånn fôr som fullstendig dominerer avtrykket, ikke sant? Det er viktig å elektrifisere oppdrettsanlegg også, men det er ikke der slaget står hvis du ser på tallene sånn helt kaldt og analytisk. Bra. Da tror jeg vi begynner å nærme oss slutten på vår sesjon, dessverre. Vi har mange flere spørsmål fra publikum. Jeg hadde også en hel del. Egentlig kanskje sist, veldig kort, et veldig kort svar her. Når vi snakker om taksonomien, er det noe vi snakker for mye om? Og er det noen viktige momenter vi holder på å glemme? Hvis dere sitter på noen pet peeves om samtalen om taksonomien og havbruk, vær så god. Altså, en ting, jeg vet ikke om det er nødvendigvis akkurat taksonomien, men jeg føler ofte at det, når man snakker om bærekraft og ting og tang, så glemmer man litt at det handler om å på en måte redde planeten, og så blir det veldig mye snakk om konvensjoner og paragrafer og møter her og der. Hvis du kommer inn fra utsiden, så skjønner man ingenting av hva det egentlig handler om. Man skaper ikke noe passion gjennom å snakke om paragrafer og konvensjoner. Man må ikke glemme hva det egentlig handler om.
Veldig, veldig godt poeng, David. Jeg tror for mange nå, i, kanskje særlig i finans og i ymse sektorer, så handler bærekraft mer om rapportering enn om å redde været. Og det blir litt feil. Men ellers, er det, det har kanskje vært litt mye spekulasjoner etter hvert som taksonomien ble et ord i vokabularet til folk for et år siden. Så har det vært mye spekulasjoner for å vise at en har en mening om både et og hit. Det er ikke alltid så faglig begrunnet, de spekulasjonene som har vært om taksonomien og havbruksnæringen. Men det er ikke så mye å gjøre med. Vi får bare vente og se. Nei, da har dere gitt meg den perfekte avslutningen. Passion, det skal vi selvfølgelig ha masse av. Vi er jo tross alt en krigsgudinne vi. Og faglig integritet, det er jo selve fornavnet. Så vi gleder oss til å følge den prosessen videre i dialog og samarbeid med ulike aktører der det passer. Tusen takk for deres innlegg i dag, Ola Helge fra Movi, Dag Sletmo fra DNB og Lina Nagel fra Bellona Europa. Skal jeg ikke se bort fra at det blir noen flere anledninger for å snakke om dette her i fellesskap, men da vil jeg takke dere for en godt levert sesjon. Tusen takk. Selv takk.